kamerater, gode venner og kjære alle sammen. Jeg har igjen gleden av å på vegne av landsstyret ønske dere alle, landsmøtedelegater, gjester fra inn- og utland, hjertelig velkommen til vårt forbunds landsmøte. 1. november 1923 ble NNN stiftet. Vi er derfor 90 år, men med historie som går for enkelte bransjer 130-140 år tilbake. Jeg vil derfor åpne og vise dette bildet i det fra konstituerende landsmøtet som var den gangen. Og vi har mye å takke disse for. Derfor vil jeg gratulere oss alle med 90 år og gi disse en solid klapp. NNN sitt landsmøte er en stor og viktig begivenhet. Det er her vi skal utforme vår politikk og framtid. 185 delegater og landsstyre skal gjennom noen hektiske dager nå diskutere innkommende forslag og konkludere på hva som skal være forbundets politikk i de neste 4 år. Vi skal også ha valg for å bekle alle de viktige posisjonene som er her i dette forbundet, og vi har lagt et omfattende arbeid i forberedelsen av landsmøtet. Og vi håper og tror at vi vil få mange gode diskusjoner. I morgen vil LO-leder Roar Flåthen innlede til debatt om den faglige situasjonen. Og tirsdag kommer statsminister Jens Stoltenberg for å innlede om den politiske situasjonen. Onsdag så har vi planlagt en temadag som har titlen «Mat- og drikkevareindustrien som en fremtidsrettet næring». Her vil vi både legge frem en rapport fra Norsk institutt for landbruksforskning, og vi vil få 4 sentrale innledere fra bransjen. Og der kommer konsernsjefen i Orkla, Åge Korsvold. Vi får styreleder i FHL og driftsdirektør i Norway Pelagic, Gunnar Domstein. Konserndirektør i Nortura, Egil Olsvik. Og vi får også styreleder og eier i ASKO og Norgesgruppen, Torbjørn Johansson. Så her blir det både paneldebatt og mulighet for salen til å engasjere seg. Det er også en litt spesiell dag å åpne landsmøtet på. Det som er situasjonen er at det foregår megling borte på Riksmeklerens kontor mellom LO og NHO, og der er jo vi med. Og hvis ikke det blir enighet om dette innen klokken 24 i kveld, så kan det bryte ut storstreik i morgen. NNN har i første omgang varslet plassfratredelse for hele bryggerinæringen. Dette er en velorganisert bransje, så det regner jeg med skal gå bra selv om tillitsvalgte vil være her. Og det er ikke uten grunn at vi valgte bryggeriene. Dette ligger nå i meglerens hender, og vi får håpe at vi får et resultat i løpet av kvelden. Men om det skulle bli nødvendig, så skal ingen tvile på at vi er klare til streik. Så dette blir en hektisk uke, og jeg oppfordrer alle til å delta aktivt i debattene. Gode venner, vi har landsmøtet i et år hvor det også er et annet viktig jubileum. Det er 100 år siden kvinner fikk stemmerett i Norge. Gratulerer til dere alle sammen. På dette området har Norge vært fremst i verden og var det første land med full allmenn stemmerett for kvinner. Det at vi har hatt sterke kvinner med meninger har også vært med på å utforme den norske politikken. Denne statistikken dokumenterer på en god måte dette og viser andelen kvinner som er ute i arbeidslivet. Her ligger vi på topp, og her framstår alle de nordiske landene i en særklasse. Dette er et stort pluss for samfunnet at så stor andel deltar i arbeidslivet. Og dette er ikke tilfeldig, og skyldes mange år med kamp. Jeg vil nevne full barnehagedekning, fødselspermisjon med lønn, og i fjor så sørget Fellesforbundet at også vi pappaene fikk 14 dagers pappapermisjon. Vi kan også se i denne salen at kvinner er godt representert. Og det er en glede for at vi ser at kvinneandelen øker i antall representanter fra 23% til 32% i år. Så det øker. Men det er med dette området som alle andre at det kreves engasjement for å komme videre. Og ikke minst at vi har politiske partier som vil det samme som oss.
Derfor vil jeg minne om at det er stortingsvalg til høsten. Et valg som blir svært viktig for alle, og ikke minst for NNN sine medlemmer. Dette handler om hvilken vei vi ønsker at dette samfunnet skal utvikle seg videre. Gode landsmøte, det er ikke noe særlig tvil om at det har blåst en høyrevind over landet, og utifra meningsmålingene så har dette ikke sett lovende ut, og jeg må si at dette er et stort paradoks. NNN er et partipolitisk nøytralt forbund, men vi har tradisjon for at vi i løpet av uken vedtar både en politisk uttalelse og bevilger penger til de partiene som landsmøtet mener vil føre en politikk som våre medlemmer er kjent med. Og det er nettopp det spørsmålet vi må stille oss. Denne regjeringen eller en regjering utgått fra Høyre og Fremskrittspartiet. I fjor høst så stilte vi dette spørsmålet på våre klubb- og avdelingslederkonferansene. Hva er vi egentlig misfornøyd med? Og hvis vi ser på alle de overordnede tingene i dette samfunnet, så skårer jo vi på topp i alle sammenhenger. Av FN er vi igjen kåret til verdens beste land å bo i. Vi har ca. 3% arbeidsledighet i Norge. I EU er det nærmere 11%. Vi hørte også nå denne uken at ungdomsledigheten nærmer seg 60% i Spania og Hellas, og for disse så er dette krise. Og vi har bestandig sagt at arbeid til alle det er jobb nummer én, og her må vi bare si vi har lykkes i særklasse i forhold til resten av Europa. Vi har også hatt reallønnsøkning på nesten 30% de siste 10 år. Vi må også huske, selv om dette er en veldig bra utvikling, at det er mange som heller ikke får noen ting, eller bare det sentrale, generelle tillegget. Og det er også noe av denne konflikten vi har borte hos meglingsmann nå, at vi må nødt til å ha generelle tillegg for at alle skal få en viss lønnsutvikling. Vi har også gode velferdsordninger, sykelønn, ledighetstrygd, og gode tiltak fra regjeringen mot sosial dumping. De har stort sett levert alt vi har bedt om. Men som LO-lederen sa i representantskapet i februar, vi finner jo stadig også på noe nytt. Men det som var gjennomgangstonen på våre konferanser, det var sykehus, veibygging og boligpolitikk. Og man skal ikke underslå at det er mange utfordringer i disse sektorene. Men jeg kan ikke skjønne at privatisering vil løse dette. Vi har for et par måneder siden sett fra England hva ensidig fokus på økonomi og budsjett fører til. Folk både sulta og tørsta hjelp på dette pleiehjemmet. Vi så også et eksempel for 2 år siden her i Oslo kommune, med et sykehjem som Adecco drev, hvor en kynisk utnyttelse av ansatte var resepten for å drive effektivt og billig. Vi kan ikke mene at det er en slik utvikling vi vil ha. Det er selvfølgelig utfordringer, og ting er ikke perfekt. Og sykehus, eldre og vei er jo saker som media elsker. Og jeg er ikke i tvil om at Akersgata gjør dette ganske bevisst, for de har bestemt seg for å få skiftet regjering. Det er jo snart ikke en nyhetssending hvor ikke media greier å finne en eller annen sak som regjeringen får skylda for. Jeg har tenkt på det mange ganger når jeg sitter og ser på nyheter. Bor jeg virkelig i dette landet? Hvis man finner det minste å kritisere, så er det garantert hovedoppslag i beste sendetid. Det siste året har det knapt vært oppslag om hva som er bra, at så mange er i jobb og så videre. Det blir knapt nevnt i media. Og jeg ber dere hver enkelt å kjenne etter, er det så ille i dette samfunnet? Si litt om bolig. Mange er opptatt av boligpolitikk, og her er det store utfordringer. Det har blitt utrolig vanskelig for unge i dag å etablere seg i boligmarkedet. Og her har det oppstått et klart klasseskille mellom de som har foreldre som kan hjelpe til, og de som ikke har den muligheten. Her må regjeringen komme med tiltak, for dette kan vi ikke lenger sitte og se på. Det må bygges flere boliger, det må lages gunstige etableringsordninger for ungdom, og jeg mener at Husbanken må få en mye større rolle i dette. Det ble lagt frem en ny boligmelding før påske med mange gode forslag, og jeg er spent på den videre oppfølgingen og hva som blir de konkrete tiltak. Gode venner, Høyres politikk ble synliggjort
for et par måneder siden, når de presenterte hvordan de skulle ta vekk formuesskatten. Forslaget innebærer at Norges rikeste får 2 millioner hver i skattelette. Det synes jeg er ganske avslørende i forhold til hvilken retning de ønsker å gå. Og det er ikke noe rart at disse karene her gir opp til 1 million hver av egen lomme i støtte til Høyre. De får jo 2 tilbake. Kamerater, det kan ikke være dette vi ønsker. Kjære landsmøte, hvis vi ser på viktige saker for oss i denne perioden, så har vi fått til mange ting som er bra spesielt for NNN. Vi har fått til et bra permitteringsregelverk for fiskeindustrien. Vi fikk opprettet et matkjedeutvalg, og vi er veldig spent på oppfølgingen i lovutvalget som skal legge fram sin innstilling 1. mai. Vi har fått en mat- og landbruksmelding med store ambisjoner som er bra for våre medlemmer. En endring og forsterkning i tollvernet fra 1. januar. Den etter hvert så berømte ostetollen, den kom på plass 1. januar. Og jeg har registrert at enkelte svenske journalister skriver om Norge som de siste stalinister. Jeg vil bare si det at det lever vi veldig godt med. Ja. Jeg må også få kommentere litt mer 2 av disse sakene. Først litt saken om matmakt og lovutvalg. Jeg vil gi honnør til i Oslo Akershus-avdelingen med Lars Ive Vik, Erik Hagen og Jostein Aukland og alle andre som tok dette initiativet til politisk streik. Og det var mange tusen medlemmer fra NNN over hele landet som var med denne dagen. Og det var hyggelig med beskjeden utenfor Stortinget om at lovutvalget blir nedsatt. Dette området får vi utfordre Stoltenberg på til tirsdag, hvor vi må understreke hvor viktig det er å få på plass et lovverk om god handelsskikk. Og jeg tror at dette med eierskapsbegrensning må bli et sentralt tema for å begrense dagligvarekjedenes makt. Situasjonen har jo ikke blitt noe bedre etter at ICA gikk til Norgesgruppen med innkjøp og distribusjon. Nå ligger dette hos Konkurransetilsynet, og jeg er spent på resultatet. NNN sammen med LO og andre forbund mener at vi må få dette regulert gjennom eierskapsbegrensning og begrensning i markedsandel. Dette kravet er fremmet for de rette instanser. Når det gjelder toll, dette ble en utrolig historie med det. Jeg registrerte jo veldig godt hvem som var imot. Det var Høyre, det var Fremskrittspartiet, det var Virke, det var Trygve Hegnar og deler av NHO. I tillegg så kunne man jo se at media tok standpunkt ut fra måten ting var vinklet på. Jeg vil si den største trusselen på dette området er også våre egne politikere på høyresiden, som setter Norge i et merkelig lys og fyrer opp under parlamentarikere i andre land med sine angrep og gir mat til journalister som elsker dette. Jeg var på kongressen til min gode venn Ole i Danmark når dette raste som verst. Og jeg spurte Ole om han hadde hørt til denne debatten i Danmark. Og han sier det at han hadde en gang ikke hørt om det, når dette raset verst i Norge. Men det er klart, når en politiker, nei, en journalist, stikker en mikrofon opp til en dansk handelsminister og spør hva han syns om denne ostetollen, da har ikke noe særlig valg hva de skal svare. Men dette er skapt her i Norge. I slike saker så ser man veldig godt de politiske skillelinjene. Og for våre medlemmer ber jeg spesielt merke seg denne saken. Den store forskjellen ligger jo om å tro på at markedet skal styre, eller at vi skal ha politikere som vil legge rammer som er bra for oss og styre utviklingen. Jeg så på Dagsnytt 18 for en liten stund tilbake en debatt om fradrag på fagforeningskontingenten. Arbeiderpartiet ville som kjent øke denne muligheten. Og begrunnelsen er jo det at de har tro på det samme som oss. De ønsker et organisert arbeidsliv, og at flest mulig er organisert. Det er jo det vår samfunnsmodell er bygget på. Fremskrittspartiet var imot, ikke overraskende, men jeg registrerte veldig godt hva Høyre sa. De hadde kommet til at de kunne beholde nåværende sats. Men begrunnelsen er noe helt annet. De sa det var så mange som var organisert at de kunne alltid beholde den. Ingen tanker der om at de ønsker at folk organiserer seg, og at de har tro på dette organiserte arbeidsliv og trepartssamarbeid som samfunnsmodell.
Gode venner, vi i NNN har hatt mange eksempler på bedrifter som vi mener som driver med sosial dumping. Et eksempel bedriften Sekkingstad fra Hordaland, som gjennom ulike tiltak og omorganisering nå fortsetter med sin forskjellsbehandling av norske og polske arbeidere. Som Sekkingstad har protokollert i møte med oss, har bedriften forskjellsbehandling som forutsetning for sin drift. De har brukt konsulentselskapet Coopers & Lybrand, et amerikansk konsulentselskap, for å finne fram til denne modellen, som også må sies ren fagforeningsknusing. Alle tillitsvalgte burde grøsse på ryggen hvis slike selskaper kommer inn i bedriften. Dette et eksempel på en egoistisk eier som kun tenker på egen lommebok og ikke ser andre verdier. Denne bedriftseieren ingen samfunnsbygger, men en trussel mot vår måte å organisere samfunnet på. Og hvilken våpen har vi i forhold til slike bedrifter? Vi har ett hovedvåpen, og det det lokale engasjement. Å organisere oss godt, ha skolerte tillitsvalgte som har kompetanse, og tør å stå opp mot det som skjer ute i bedriftene. Det kun gjennom det at vi har mulighet. Regjeringen leverer til oss på tiltak mot sosial dumping, og vi har gode tariffavtaler, men det hjelper ikke hvis ikke vi har lokale tillitsvalgte som bruker den redskapen vi har fått. Og det ble fremmet nye tiltak nå før påske. Vi får kollektiv søksmålsrett ved tvil om innleien lovlig. For det tøft for enkeltpersoner å gå til søksmål i slike tilfeller. Arbeidstilsynet får også nå anledning bøter oppad til over 1 million kroner for de arbeidsgiverne som ikke følger opp pålegg. Det vi ønsker oss nå et enklere regelverk for å allmenngjøre tariffavtalene. Fiskeindustrien et område vi ønsker å allmenngjøre, og vi har satt i gang den jobben. Men det et omfattende arbeid, og det kreves mye dokumentasjon slik som dagens regelverk En av NNNs store utfordringer at vi må øke organisasjonsgraden i de bedriftene som vi har problemer. For det gjennomgående at det i disse bedriftene med lav organisasjon vi har de største utfordringene og de laveste lønningene. Vi må derfor i kommende periode i samarbeid med avdelingene bruke betydelig mer ressurser på lokal medlemspleie og oppsøkende virksomhet. Våre store og tradisjonelle industribedrifter rasjonaliserer, og antall medlemmer vi har hatt blir færre. Dette gjør at medlemstallet har hatt en svak trend nedover. Denne trenden må vi snu, og som sagt være villige til å bruke betydelige ressurser på, for vi har et stort potensial i flere bransjer. Gro Harlem Brundtland sa en gang at alt henger sammen med alt, og jeg synes måten vi har organisert dette samfunnet på med det vi kaller den norske modellen, illustrere dette, og at det har vært særdeles vellykket. Forutsetningen for dette sterke parter i arbeidslivet, og en regjering som ser verdien av det, og vil jobbe sammen med oss, og ikke mot oss. Og jeg vil si først og fremst sterke parter i arbeidslivet, både på arbeidstakssiden og arbeidsgiversiden. Og jeg vil understreke arbeidsgiversiden, for det vanligvis ikke det vi mest opptatt av. Men jeg sier dere, tenk dere en situasjon hvor vi ikke hadde en motpart som kunne representere arbeidsgiverne, men at vi måtte lage avtale med hver enkelt bedriftseier. For det virkeligheten de opplever i mange europeiske land. Det i Norden vi har systemet med bransjevise kollektive avtaler. I fjor fikk NNN en utfordring ved at Felleskjøpet meldte seg inn i Spekter. Spekter en arbeidsgiverorganisasjon som ikke vil akseptere kollektive bransjevise avtaler, kun bedriftsvise. Og de nå ute for å få flere bedrifter til å melde seg inn til dem. Og jeg får si som Tor Arne Solbakken sa før påske, Spekter Fremskrittspartiets drøm. Dette noe vi må ta et oppgjør med i LO-fellesskapet. Og like viktig jobben vi gjør, at vi bevarer sterkt LO med forhandlingsrett. Jeg tror heller ikke det mange LO i verden som har en slik stilling i samfunnet som det norsk LO har. Dette det vi kaller den nordiske modellen. I LO det representantskapet som legger rammene for lønnsoppgjørene, både i offentlig og privat sektor. Og LO kan fortsatt føre forhandlinger på vegne av oss alle, når vi har felles krav og ofte i samarbeid med myndighetene.
Det ikke mange land som har det slik, og som ikke minst har en motpart som matcher dette. Den tredje parten, som staten, representert ved regjeringen, har en avgjørende rolle. Og her det noen viktige verdivalg som blant annet dreier seg om hvilket velferdssamfunn vi skal ha. Og at det ikke minst forstår verdien av et organisert arbeidsliv og legger forholdene til rett for dette. Selv om Høyre, som jeg sa, nå sier de ikke vil fjerne, men fryse fradraget for fagforeningskontingenten, så sier Arbeiderpartiet altså at de vil øke dette. Dette for at vi skal bevare vår måte å organisere samfunnet på, så alt henger sammen med alt. Kamerater, NNN og norsk matindustri har muligheter, både innenfor den tradisjonelle landbruksbaserte industrien, og ikke minst innenfor de muligheter som finnes innenfor sjømat. For å illustrere muligheten, så sa vår fiskeriminister Lisbeth Berg-Hansen nylig at det ligger et potensiale til å øke eksportinntekten av norsk sjømat fra 50 milliarder til over 500 milliarder innen 2050. Så her må vi være med. Etter hvert som velstandsutviklingen øker i verden, vil det være stort behov for mer proteinrik mat. Og vi vet at det begrenset hvor mye mer mat vi greier å dyrke på landjorden. Vi rik på naturressurser i Norge, og vi har ikke bare olje. Vi har en helt fantastisk kystlinje og hav rett utenfor stuedøren. Norsk fiskeindustri burde ha store muligheter i framtiden. Og vi må ta ansvaret og være med pådrivet for økt satsning på forskning og utvikling for å utnytte de fantastiske mulighetene som ligger der. Ofte blir det norske lønnsnivået brukt mot oss i mange sammenhenger, men lønnsandelen i vår industri ikke større enn ca. 15%. Og ifølge statistikk så vi de mest produktive arbeiderne i hele Europa. Så med en effektiv industri, med satsing på forskning, teknologi og utvikling, så skal dette være mulig. Men vi har utfordringer. Vi ser at importen av mat øker til Norge, og det sterke krefter som jobber for mer import og mindre innlandsproduksjon. Dette til tross for at stortingsmeldingen om mat og landbruk sier at vi skal opprettholde selvforsyningen og øke vår egen produksjon med 1% i året for å holde tritt med befolkningsveksten. Dette et bra mål for NNN, men som sagt, motkreftene store. Gode venner, jeg kan love at NNN skal være pådriver i forhold til hvordan denne industrien skal utvikle seg. Mat- og drikkevareindustrien nå den største industrigren i fastlands-Norge. Vi representerer en næring med 46 000 ansatte, og det som helt sikkert at vi kommer til å trenge mat også i fremtiden. Mye mat. Og vi må fremsnakke denne industrien, og vi skal være stolte av det vi holder på med. Og vi skal gjennom vårt fellesskap sørge for at våre medlemmer føler trygghet i hverdagen. Kjære landsmøte, norsk matproduksjon og landbruk møter mye kritikk fra ulike hold. Og det går blant annet på høye priser. Og når det gjelder pris, så vil jeg si at i forhold til inntekten vår, så ikke prisen høye. Vi ligger godt under gjennomsnittet i EU. Og det viktigste med vårt system, det imidlertid at vi har stabilitet i priser og produksjon. Kamerater, hva var årsaken til den arabiske våren? Med opprør i Tunisia, Libya, Egypt og alle disse landene. Jo, arbeidsledighet og prisen på mat gikk kraftig opp. Det blir lite mat, og da blir det opprør. Det har historien visst gang på gang. Så jeg synes vi har gjort noen kloke valg i dette landet når det gjelder vår egen matproduksjon. Vi velger stabilitet og trygghet framfor matbørsen. Og et hvert land, og jeg får si for å sitere Olof Palme, et hvert land som vil opptre som selvstendig, må først og fremst sørge for matproduksjon til sitt eget land. Det kloke ord. Merking og kontroll av mat blir et område som vi har fokus på i tiden framover. Jeg kan jo bare nevne hestekjøttskandalen i Europa, så viser det at her trengs det tiltak. Vi krever både bedre merking av innhold i maten, og vi vil vite hvor maten vår produsert. Ikke bare hvilket land, men faktisk hvilket produksjonssted. Og mattilsynet må styrkes i den oppgaven. Gode venner, vi har et godt utgangspunkt i denne bevegelsen og i dette landet.
Jeg vet at resten av Europa ser til Norden og Norge i forhold til vår måte å organisere samfunnet på. Og ved sammenligning som blir gjort, så skårer vi bedre enn alle andre. Når jeg treffer mine kolleger fra andre land og hører hva de sliter med og ser hva borgerlig politikk har ført til, så får jeg vondt langt inn i sjelen. Vi er etter min oppfatning i en helt unik situasjon. Så er det slik at vi i NNN må uansett leve med den regjeringen som kommer, og vi vil kjempe for å medle med både på lønns- og arbeidsvilkår, gode jobber og et godt arbeidsmiljø. Men jeg håper virkelig at vi greier å mobilisere slik at vi vinner kampen i september, og at vi får 4 nye år til å utvikle dette samfunnet i den retningen som vi ønsker. Kjære alle sammen, en liten appell til slutt. Vi er NNN-folk og står samlet om vårt forbund. Vi godtar hverandre uansett om vi har ulike politiske synspunkter og holdninger. Vi skal være både stolte og trygge gjennom vårt fellesskap. Vel møtt til arbeidsomme, men trivelige landsmøtedager. Jeg erklærer herved NNNs 24. ordinære landsmøte for åpnet. Takk.